Vi er på banen igjen. I dag ny session med Lasse i grønt. Og vi får, ja, vi får se hva han har å komme med i dag. Det blir litt mer driller og morsomheter. Men vi bruker sjansen til å takke Nordic for at vi får lov til å bruke banen. Og så må vi også ha litt oppgjør med dere seere, for det er veldig dårlig oppslutning rundt subscribe-greier. Så vi kommer til å legge en liten link her nede. Forventer å se litt flere av dere nå, altså. Ja. Klar for å bli knekt. Nei, egentlig ikke. Bare få tilbake litt selvtillit. Jeg forsvant i helga. Skulle ned på pirattur og fikk hentet 60 poeng i Kristiansand. Så her må vi opp i ringa. Vi tappte jo i kvartfinalen samtidig, sånn at vi kunne få kjørt samtidig hjem. Ok, nå begynner det å se. Først i tre treff. Åh, den er så kort. Æsj. Oi, her, kom her. Å, herregud. Kom her. Der, ja. Nei! Hvor langt er det? Pass. Der. Det er så nærme nå. Nei. Jeg har bare pirsa det området rundt den kjeilen nå. Det må ha vært nære. Nei, det var nærme, men ikke godt nok. Å, herregud. Nei! Vanligvis pleier det å gå litt fortere. Ja, da er timen over. Ja, ferdig. Ja, hvordan følte du det gikk i helgen da? Er det noe? Nei, det var... Er det noe vi skal gripe tak i? Ingenting som var bra. Ingenting som var bra? Det var... Ingenting som var så superdårlig heller, men... Alt var helt greit? Ja. Jeg tenker på mest er det der å prøve å gå inn i ballen, så er det ikke alltid man rekker det, og noen ganger så, ja, timingen er ikke helt der. Hvordan satt volleyspillet? Altså, når jeg har god tid, så sitter det bra. Ja. Men... Dårlig tid? Når det skjer fort, så blir det liksom... Går litt før, stopper opp før jeg treffer ballen, plutselig så går jeg for sent, og så er det sånn... Men er det svingen eller fotarbeidet? På høyre siden er det svingen. Ja. Veldig mye, eller på forehand da. Lang henteren? Ja, backhand er lettere. Der har jeg liksom et sånt konkret, der skal jeg være. Men på forehand så er det ofte, selv om jeg føler det, så kommer jeg for langt bak. Ok. Så treffer jeg ballen der, stedet for der. Men har jeg tid, så rekker jeg liksom å tenke det. Men så jeg tror bare at det må være repeteres. Ja. Hvordan er det når du går fra bak til foran da? Liksom den transition? Åh, den synes jeg er ganske fin. Jeg har gjort det så mye siste tida. Ja. For jeg har ganske god feeling i droppen. Så kommer jeg litt nærmere her. Ja, for det vi jobbet denne gangen du spilte med Daniel, husker du? Ja. Ja, og det var det som funket best når vi røyk sist. Ja. Vi hadde veldig mange fine dropper, så kommer vi fram begge to. Det er egentlig det spillet som... Så ikke spille transition ball in høy, og så får de angripe der når du er på vei fram? Så vi la mye dropper, og så la de ofte en litt høy tilbake, så vi kunne trykke den ned da. Ja, men skal vi ikke jobbe litt med nettspill da? Jo. Siden du er så stødig bak nå. Da gjør vi sånn her. Du får den her sånn. Ja. Så jobber vi bare... Så du må komme deg rundt her. Komme deg inn her. Split step. Og spille. Så får du jobbe rundt hele veien inn her. Og så samme. Inn her. Og så jobber vi bare cross-volley nå til å begynne med. Mm. Får vi litt good feel i den. Som de sa på middagen, det er feikt å spille med vegg. Jeg sa Marius Ekman. Ja, jeg satt og snakket med. Jeg snakket med Ekman på middagen, bare for jeg så på dere i 25 minutter, brukte ikke vegg en gang. Han ba, nei. Veggen er for feigingen. Ok, men vi jobber med å finne den linja her da. Ja. Ned her foran føttene med god margin. Jeg vil ikke ha noen baller egentlig på utsiden av den der. Okay. De der seiene. For da vet du at du er litt sein. All right, kom an. Og så jobber du rundt. Små steg. Kom an. La beina gå hele tiden. Gå den veien, gå foran. Så du vender deg til... Hvorfor jeg vil at du skal gå foran er for jeg vender deg til å komme ordentlig inn med kroppen. Ja. Hvis du går bakover før du har slått. Så du jobber bare inn der. Jeg speeder når du går. Gå. Yes. Gå helt inn, så du vender deg til å gå rundt. Du kan gå og sette den enda litt nærmere.
Jeg vil at du skal gå rundt hele der. Du skal gå rundt det. Kom. Og så inn. Så du ser, du har lyst til å gå bakover før. Ja. Ikke sant? Jeg setter den så langt fremme for at du skal følge på gjennom med kroppen. Så når du er her, så er det bare å gå til siden rundt. Ja, ok. Så du skal ikke krasje med den blå. Da har du ikke gått nok inn. Ok, ok. Come on. That's it. Så jobber du det. Så la vi beina gå. Bra, kom an. Lenger frem med hendene. Å, herregud. Lenger frem når du går frem. Der, ja. Oi. Kom igjen, ta hele runden. Og så når jeg feeder, så går du egentlig bare rett frem ved siden av den. Ikke gå for mye inn mot midten. Du kan heller justere det på siste... Så start bak, sånn. Start bak den, sånn, ja, så kommer du inn der. Der, ja. Kom, og så rundt. Kom an. Frem med armene. Ikke la den droppe. Ah, ok, gå enda lenger inn. Yes, inn i banen. Ikke glem splitsteppet. Kom an, sånn. Ikke sant, så når du har gått rundt kjeilen der, at du ikke går helt over på hvite, og så må du flytte deg. Så du går bare inn der, og så bestemmer du avstanden. Ikke sant? Jeg føler at jeg tar litt splitsteppen litt tidlig, og så ser jeg banen gå. Ja, når du kommer inn her, når du kommer inn her, kommer du her, og så splitstep, men så kan du den. Du må ta flere steg. Ja. Men du tar splitsteppet cirka rundt den, da. Så at du ikke kommer her, så går du helt inn her, og så kommer den. Og så må du gjøre sånn. Så du holder den linja der. Så, heller, så splitsteppen er liksom her? Ja, og så kan du den. Du må ta, det er ikke alltid bare du kan ta splitt og så ett steg. Nei. Kan du den, du må justere. Ja. Men splitten må skje litt grann før jeg treffer. Tar du den akkurat i det jeg treffer, så føler du litt stress. Ja. Start bak. Så kommer du inn. Go. Jeg følger bare deg. Bra. Kom igjen. La beina gå. Kom igjen. Ikke la vi ballen droppe ned. Kom igjen. Kom igjen, kom igjen. Oi, mistet du den. Kom igjen. Små steg, små steg. Der, ja. Kom igjen. Bra. Kom igjen. Ikke for langt inn mot hvite først. Der, ja. Ikke sant, det er mye lettere for deg å gå et steg lenger mot ballen, enn å måtte fjerne deg. Pass på at du ikke stikker alt for langt inn. Gå litt mer der. That's it. Og så lar vi beina gå når du etter å ha slått. Kom an. Kom an. Lenger frem med armene. Tenk nå, i det du treffer, ikke gå så mye ned. Tenk at du går litt mer gjennom. For du stopper egentlig bare opp hele motionen din med å gjøre det, kontra når du går. Du må gjerne gå ned, men du må gå litt frem også. Så får du den tyngden inn i ballen. Bedre? Kom an. La beina gå. Er du for langt inne? Sitt. Kom an. Når du har kommet deg rundt her, den her motion, at du setter opp skulderen samtidig. Kom an. Ja, kom an. Ja, for jeg vil ha ballene dine mer her. Du slipper skuldrene litt tidlig, så de flyr ned der. Hold igjen skuldrene litt lenger. Kom an. Bra, kom igjen. Bra. Ligg her litt lenger med den, så den ikke stikker fra deg. Din, altså din venstre. Bedre? Enda litt til. Det skal ikke gå for lang tid. Bare gå rett inn på høyde med kjeglen, og så splitter du. Kom an. Her, ja. Så kan du justere avstanden etterpå. Bra. Kom an, kom an. Kom an. Jobb rundt. Jobb rundt. Altid foran, og så bak. Ja. Sånn. Tør å la hånden din gå enda litt mer der først, før du går ned her. Ligg på litt lenger der, før du stikker over sånn. Du er litt for kjapt med å dra den inn. Kom an, det er bare 12-13 baller igjen. Kom an. Der, ja. Bra. Kom an. Bra. Da er det bedre. Ja. Kom an. Bra. Nei. Jobbe mot ballen. Ikke stå og svinge. Der, ja. Da den setter den tilbake. Setter den tilbake. Kom an. Nei. Det er greit. Kom an. Litt kort kontakt med ballen av og til. Han har litt sånn lag time i forberedelsen, men han har så lang forberedelse. Så vi må kutte ned forberedelsen litt. Da.
funker bra på liksom de floaterne. Men det er som du sier da, når det kommer litt kjappere. Så presset kommer. Presset kommer. Lungene er i gang nå. Lungene er i gang. Jeg sliter som når jeg ser at ballen er på vei ned, jeg står spitset på her. Ja. Så vil jeg ta den her, ja. I stedet for å komme der. Du vil jo egentlig treffe ballen hvis du kan. Så vil du treffe her over nettkanten. Ja, ja. Ikke sant? For det er, du har jo så aggressiv sving. Men hvis du spiller den herfra, så får du mange som går i nett. Så du må jo frem og ta den litt tidligere, spesielt hvis du skal ha så mye spin. Ovenifra og ned motion da. Ja. En ovenifra og ned motion kan ikke skje under nettkanten. Men tenk når du kommer her nå, vi prøver en ny ting da. Når du kommer her, så åpner du litt mer i høyrefoten. Så du fører over tyngden her, og så pusher du inn med den. Ikke sant? Så når du kommer inn her, split step, så åpner du litt her. Ja. Så du får enda mer tyngde over der. For da kommer du til å trekke deg mer mot høyre, enn å falle inn. Bare prøv uten ball. Ja, kanskje. Yes. Ta med steg. Løp liksom. Med steg? Ja, løp inn. Så du gjør hele greia. Rundt den her. Der ja. Nei, det åpner ikke opp foten. Ta splittstøbbe først. Yes. Ta splittstøbbe først. Her da. Ikke fokusere så mye på den der slappen til som går den veien der. Fokusere mer på kortere sving, og så at rekorden din går dit. For jeg er mye mer opptatt på, ikke sant, når du kommer her, ja. Når du treffer. For meg det viktige nå er at du treffer her, og så bli med litt lenger der. Problemet er at du treffer den, og så slapper du rett over der med en gang, så du får så kort kontakt med ballen. Så du skal treffe så utrolig perfekt for at den går dit du vil. Men hvis du treffer, og så bli med litt lenger, du må gjerne gå ned sånn etterpå, men du må bli med litt lenger i treffet. Det er det som gir tryggheten. Den der, treff, bli med, og så kan du komme der. Jo mer du åpner i foten, jo mer ting du vil få først over, så du får loada det høyre benet. Jo mer du står sånn, jo lettere er det at du faller over, og så spiller den. Den gjør at du faller litt mer riktig vei. Sånn, ja. Yes. Nå. Så møter vi ballen med hånda også. Lenger frem med hånda. Bra. Men ser du, i det du går ut her, så fortsetter rekorden din bakover. Og så er du her rett før du treffer. Tenk at du bare ligger her i forberedelsen. Ligger der, og så pusher du gjennom. Ok? Ja. Ikke la den synke bakover. Yes, yes. Yes. Ah. Ikke trekka. Bli med frem med hånda. Ja. Ah. Kom an. Yes, så legger du tyngden på. Ok, kom an. Du ser, du har så lyst til å gå over der med en gang. Det er så vanskelig for å stoppe her, for da føler jeg at jeg stopper før slaget, eller treffer ballen. Men tenk at når du kommer her, at du prøver å gå litt mer her, og så... Ja, den går litt i siden, men den går mest frem. Du kan ikke komme unna og gå litt der, men du ser kjapt over der. Jeg vil ha at du har litt mer kontakt med banen fremover. Stå litt mer sånn. Her, ja. Der, ja. Yes. Yes, akkurat samme som du gjorde her i sted. Yes, mye bedre. Nå ligger du litt mer på banen. For du ser med en gang du gjør den der, så mister du halvparten av farten i slaget. Du gjør den som du gjorde aller først. Der, ja. Den, ja. God treffe, den. Litt mye. Det som skjer er at ballen blir langsom, vet du. Den er bra når du spiller den der løse i midten for å flytte motstanderen. Med masse backspin, men når du skal spille mot tomrommet for eksempel, og du vil at ballen går kjapt, dumt å legge på så mye... Kom an. Oi. Kom an. Fortsett å legge hånda deg gå fremover, som du gjorde i sted. Kom an. Kom an. Gjennom ballen. Ikke gå så langt inn. Gå mot banen. Ja. Enda mer fremover med hånda. Enda mer. Ok, ok. Kom an. Kom an.
For det er det som du gjorde i sted, hvor du stopper litt. For etter du har slått slaget, så er du... Jeg vil se mer moment inn i banen. Som du viste meg i sted, første. Kom an, frem med armene. Bedre. Nei. Yes, yes, yes. Kom an, kom an. Det er greit, det er greit. Kom an. Kom an. Sorry, dårlig ball av meg. Kom an. Ok. Bra. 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 Pass på overkroppen. Nei. Mentalt. Tøff mann, da. Mye å tenke på, ass. Tenker at han må forstå at det er ulike volleyer på ulike scenarier. Nå er det litt sånn at han har samme sving på alle ballene som kommer, uansett om den kommer hardt eller løst. Den med stor backspin og sånn er veldig bra når det kommer en pløse og litt halv, når du må generere fart selv. Når motstanderen setter fart på ballen, så må man ha den litt mer kompakte volleyen også. Så er det å kunne variere, da. Tenker jeg. Alle baller krever på en måte en ulik sving eller forberedelse. Makes sense. Men det morsomme i det er jo at det er mye vanskeligere å slå de volleyene han slår der, enn å slå de hvor du bare bruker fart fra ballen. Så det er når han kjenner det konseptet med å bruke farten og beina. Fordi all kraften i volleyen kommer fra beina, stort sett. Mye av det begynner vel i selvlært volley. At den banen har vært der så lenge at den er vonde vennene. Ja, han har hugget litt mye på ballen der, for hvis det kommer lave og harde baller, da vil han automatisk ende opp med å bli litt sen. Da er det å komme seg frem her, da, og være litt kompakt. Men jeg synes du var nesten bedre på det før, å ligge her fremme og... For nå spiller du litt den der og der på alle. Da jeg prøver å snu meg, da kommer rekken så jævlig langt bak. Ja. Men tenk at når du snur deg, at du... Når du vrir her i skuldrene, at den... Altså at den ligger bare... Du vrir den til den ligger foran deg. Ikke til den... Du kan jo snu deg i skuldrene uten at den... For den her, jeg er ikke noe mot den, men det er på de banene som kommer. Mm. Der hvor du kan generere, hvor du kommer... Ja. Men når du kommer kjappe baller, og du havner der, så treffer du jo der. Det er jo ikke noe... Du kommer ikke unna det. Alt tar tid. Men... Hva er det vi går for? 0,5% bedre hver dag? Det er ingen... Hva heter det? Det er ingen... mirakelkur i den sporten her. Det er bare å legge inn timene. Så blir alle bedre. Men med kvalitet, da. Det her kan jeg ikke trene på alene. Å stå og spille cross, liksom, og det er jo bare å ta med en kur, og så står du med en som er på samme måte, og så spiller du cross, og du kaster litt baller til deg, men du får jo ikke inputen på hva som er feil. Vi kan se, ja, det var en jævlig bra volley, men vi har ikke peiling på hvorfor. Ja, men, ok. Man kjente for å sette det på spissen, da, ja, ja. Så er det jo... Skal du ha han? Jeg kan ta han. De her ligger litt penere, jo. Ser det litt, da. De gule her? Ja. Ny drill. Vi kjører først. Kjører først en ball her i... Jeg spiller en cross i baklasse. Ja. Så jobber du herfra. Ned her spiller jeg. Opp her, split step. Og så spiller jeg en ball hvor du går faktisk og spiller volley på den. Det later som at du har spilt den litt for høyt. Går du inn her, splitstep bak linja. Ja. Går du inn her og blokker. Frem igjen, splitstep. En backhand volley til. Jobber seg frem, dekker vinkelen. Splitstep. En til. Så det blir en, to, tre, fire. Bare setter det sånn her. Tenk at du prøver å ta det steget inn over linja. Ja. Cirka på høyde med den her. Jeg bare setter den sånn. Ja. Jeg begynner her, ikke sant? Begynner der, ja. Kom an. Bra, fortsett. Fy faen. Ikke overdo it med hånda. Tenk at, ikke sant, det er den filosofien nå at bena gjør jobben, og racketen kan bare være der og hjelpe deg. Du trenger ikke å slå så mye fra alle posisjonene. Det er beina som steller deg i en god posisjon, ok? Kom an, sorry. Vi kjører den der igjen. Kom an. Kom an på beina der. En gang til. Tenk at den transition bowling, at du tar steget inn over linja. Ja, ja. Ok, kom an.
Bra, kom. Fortsett fra. Ikke stå der, ikke bli stående. Ikke sant? Det viktigste etter å ha slått den transition volleyen er å ta det ene steget til. Så du dekker de banene som går ned i bena på deg. Ja. Kom igjen. Kjører vi en bra serie her nå. Kom igjen. Bra, fortsett fram. Få stegene til å stemme nå. Jeg vil ha splitstep på de der to første volleyene nå. Så når du har spilt en transition her, løpe fram, splitstep, spille volley. Løpe til neste, splitstep, spille volley. Så det ikke bare blir sånn rot mellom stasjonene. Kom an. Ba. Løpe, split. Inn og dekke vinkelen. Nærmere nett. Kom an. Bra. Kom an. Fortsett fram. Oi. Ikke slå så mye på ballen, ok? Ja. Spill. Hvor mange spiller du cross i løpet av en serie nå? Altså inn på den siden der. Nå er det noen som går der, noen som går der. Jeg tenker egentlig bare der kurven er mellom de. Bare ta litt fart. Spill safe her. Ned på de der. Yes. Kom an. Kom an, kom an, kom an. Yes, kom an, kom an. La beina gå. Bra, kom. Kom, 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 kom. Kom an. Yes, kom an. Kom med. Jobb med beina. Bra. Kom an. Fortsett fra. Bra. Split step. Bra. Bra volley. En til. Kom an. Bra. Fortsett fra. Men tenk når du kommer her og spiller den siste volleyen her. Tenk at du kommer deg inn her og så får med deg det splitsteppet. At du facer, ikke sant? At du ikke bare løper sideveis fordi du vet at banen kommer der. Men at når du spiller her, at du er med overblikk over banen, og så kommer du inn der. Og så closer du. Fram med armene. Bra, fram. Bra, en gang til. Bra, fram. Bra. Jeg venter du skal legge, så jeg skal bestemme meg når jeg skal gå. Hva? Hva? Litt lenger fram. En volley bare, foran volley. Kom inn. Boom. På med deg splitset. Nå mer her, i stedet for at du er her nede. Der, ja. Bra. Fram armene. Kom an. Hva? Hva? Fram. Split. Fire til. Kom an. Fram armene. That's it. Boom. Split step. Bra. Maskin. Ba, ba, ba. Maskinos. Det er bra det. Jævlig mye boller i dag, men det er bra det. Det er et evig kapittel da, med boller. Det er det. Men det er det dårligste slaget mitt. Jeg tror det er det dårligste slaget hos de fleste, egentlig. Men alle vet hvor ille det er å møte noen som har god boller. Er det konstant stress? Ja. Men det handler om å bruke beina og dekke de rommene. Altså, trenger ikke å gjøre så mye med armen. Mye viktigere å komme seg i en god posisjon. Kanskje at det kreves litt mer små steg mellom slagene. Og ikke være, man skal forklare det best mulig, altså at man ikke bare håper på at ett steg holder, men at det kan være flere steg involvert. Så for eksempel at når du tar splitsteppet, så er det ikke alltid at man bare kan stå her og spille en komfortabel backhand volley. Det kan være at du må ta splitstep, så justere en gang, og så spille den her. Splitsteppet legger jo bare grunnlaget for at du kan gå like raskt til begge veier. Men splitsteppet skal være en hjelp, det skal ikke være en hindring. Det er viktig også at man forstår. Punkt nummer to, tenker jeg at man kan generere minst like mye fart med disse to som man kan med denne her. Med beina dekket på? Med beina, ja. Spesielt i volleyene, sitte lavt, føre gjennom tyngden, gi minst like fart som overkompensering med armen. Lasse har en tendens å svinge litt mye. Takk for i dag. Takk for i dag. Takk for i dag, Lasse. Takk for i dag. Ses om en uke. Thank you.